Er dette, dette? Ektefelle? Leiligheten er kul. Leiligheten. Kul. Utsikten. Dårlig. Gutten. Jeg kan ikke være. Kan. Være. Den. Perfekt. Ektefelle. Vi. Har. Et. Rom. Med utsikt. Utsikten. Fra. Rommet. Vårt. Er. Flott. Moren. Hennes. Vil. På. Vinmonopolet. Gå. På. Vinmon. I. Dag. Hva? Selger. Vinmon. Jeg kan ikke være den perfekt sprøere. Når stenger vinmonopolet? Vinmonopolet. Vi kan se katedral. Vi kan se, se, kan. Den uvanlige gu, uvanlige. Spis lunsj. Moren hennes vil gå på vi. Hennes. Vil. Vinmonopolet. Jeg kan ikke. Ikke. Være. Den. Perfekte. Ekte. Når stenger vi? Stenger. Vinmonopolet. Stenger.